Hallo, Roar her. I dag har jeg dratt med tre splitter nye aktive høytalepar fra Argon Audio. Nemlig Fenris A4, Fenris A5 og kongen på haugen, Fenris A55. Hva vil det egentlig si at en høytaler er aktiv? Godt spørsmål. Det betyr at alt er bygd inn i den ene høytaleren. Så da kan du koble TV-en din, platespilleren, blåtann fra telefonen din, smukk inn i høytaleren. Det jeg sa nå, det betyr mindre kabler. Det vet jeg du liker. Vi skulle kanskje hatt en TV og vise det på, da. Nei. Sjukker enkelt. HDMI til TV-en. Høytalerkabel som følger med. Strøm følger også med. Smukk. Bam! Der har du Demi Lovato. Der snakker vi en rimelig løsning som vil låte milevis bedre enn hva en lydplanke til tredobbel pris ville ha gjort. Nå har du fått et lite inntrykk av hva de her høytalerne kan få til, men jeg anbefaler deg på det sterkeste at du tar første buss, trikk eller fly til din nærmeste iFi-klubben og stikker inn for å ta en lytt. Du er velkommen.